Kan du stå inne for det produktet du nå har inngått avtale med? Vit Omega Ultra et norsk produkt som inneholder topp kvalitetsolje. Et te med ultra-raffinert. Greit det, men tar du det selv? Ja, det gjør jeg. Vit Omega Ultra består av fiskeoljer I sin naturlige form, og inneholder vitamin D og mer omega-3 enn tran. Den ultra-raffinert og smaker godt. Kjøp Ultra I dag og få halv pris på første flaske. Send Ultra til 2242. Det må ikke smake vondt for å gjøre deg godt.